Hallo alle sammen. Nå det en kald desembermorgen her i Oslo sentrum, og jeg er på vei til Kirkens Bymisjon sitt møtested. De får jo julegaven fra Sopasteria i år, og nå skal vi høre litt om deres virksomhet. Der er Johannes her. Hei, det er godt. Takk for sist. Ja, skal vi sette oss her kanskje? Vi setter oss her. Skal vi se. Blir det bra med kamera og sånn? Dette stedet er, det er først og fremst en kafé. En kafé for mange av de menneskene i byen vår som ikke har så mange kaféer de er velkommen i. Og så er det jo varmt også, det er jo viktig. Særlig nå på vinteren så er det jo veldig godt å komme innendørs. Ja. Så dette er et veldig viktig og sted å komme inn og varme kroppen, selvfølgelig. Kjempeviktig arbeid dere gjør. Men det er ikke bare dette huset dere driver? Nei, ved Kirkens Bymisjon, vi driver et veldig mangfoldig arbeid i hele landet, egentlig. Vi jobber jo ut mot rus- og gatemiljøene, og mange, det er det mange kjenner oss for. Mm. Men vi jobber med de minste barna som opplever utenforskap, og vi jobber med noen av de eldste innbyggerne i byene våre som opplever utenforskap på en eller annen måte. Og så er dere over hele landet? Vi er i mer enn 50 byer og tettsteder i hele landet. Så fra Kirkenes i nord til Arendal og Kristiansand i sør. For vi er jo også til stede i mange byer rundt i hele Norge, så det er godt å ha en partner som dekker hele landet. Vi har jo hatt et samarbeid gjennom mange år, og med også støtte fra Sopasteria, så har det styrket arbeidet vårt i en rekke byer i Norge gjennom de siste årene. Og gavene fra næringslivet er vi helt avhengig av for å gjøre vårt gode arbeid, så dette setter vi veldig stor pris på. Tusen takk for praten. Tusen takk i like måte, og takk for nå. God jul! Da får jeg ta med meg kameraet mitt og gå, jeg. Ja, det er fint. Det er ikke tvil om at gaven vår kommer til nytte for mange mennesker, og jeg må si, folkens, jeg er veldig, veldig stolt av hva vi gjør, og hvordan vi bidrar også til de som ikke er så privilegiert. Så takk for innsatsen, og ønsker dere alle sammen en riktig, riktig god jul.